Jeg heter Monica Montekås og jobber på barnekreftavdelingen på Oslo Universitetssykehus. Barnekreft er heldigvis en sjelden tilstand. Men det gjør det faktisk også veldig vanskelig å få forskningsmidler til å forske på barnekreft. Og det at Barnekreftforeningen nå er etablert, og at de har vært fantastisk flinke til å samle inn midler til forskning på barnekreft, det er helt uunnværlig for oss som har lyst til å jobbe med barnekreft. Disse midlene og forskningen vil bidra til å øke vår forståelse av barnekreft, og dermed hjelpe oss å bedre behandling for barn med kreft.